Velkommen til nærmeste stolpe. Nei, Chipper har ikke flyttet til Kristiansund, selv om det kunne se sånn ut når hundrevis av Florø-supportere gikk i tog mot cupkampen i fjerde runde i NM. Vi var så uheldige at vi måtte være igjen hjemme, og vi så kampen på Gjøvikbua. Ja, nå begynner det å nærme seg avspark i Kristiansund, og bak meg ser dere en folketom strandgate i Florø. Og hvorfor det? Jo, det kan jeg fortelle dere. Det er fordi at hele byen er på taket i Kristiansund og lader opp til kampen. Ja, nå er vi endelig kommet på taket i Kristiansund. Det er jo deilig å være i ballbyen Kristiansund. Vi er da solgt 200 billetter. Stemningen har begynt å ta seg opp. Dette blir helt nydelig, deilig vær. Vi bare venter på stemningen som tar seg opp. Se på dette, det blir helt fantastisk. Ja, i sommervarmen i Florø er det mørkt, godt og svalt her inne på Gjøvikbua akkurat nå. Men det er nok ikke tilfelle om en stund når kampen sparker i gang i Kristiansund. Ja, endelig er dagen her. 9. august, fjerde runde i cupen, Kristiansund mot Florø. Det er utrolig spennende at Florø nå endelig er blitt en virkelig fotballby av format i Norge. Og jeg kjenner virkelig på spenninger foran kveldens kamp. Og hver kamp i Obos-ligaen er jo egentlig et mareritt, men det er utrolig kjekt å være vitne til. For aldri har vel Florø hatt sånne fotballprestasjoner som vi har nå. Ja, da er det under en time til åttendelsfinale i NM fotball for menn. Og her sitter vi altså dessverre på Gjøvikbua på Flåten. Jeg håper å si, jeg ville helst ha vært på taket i Kristiansund. Er det der dere helst ville vært også? Nei, vi hadde vært på banen. Det hadde vært det kjekkeste, men ja, sånn går det. Det var jo det svaret vi var ute etter, og det er jo klart i dag kribler litt ekstra til å spille, eller hva, Kim? Ja, i dag hadde det vært fantastisk gøy til å være i Kristiansund. Det hadde det. Nå er jo familien Hove ekstremt godt representert der oppe, men Rune på banen og resten av gjengen på taket. Ja, det er kjekt. Hele gjengen er der oppe, så må bli seier i dag. Jeg har jo sett livebildene fra Kristiansund, og det ser jo ut som en enorm stemning der. Det gjør det. Det ser jo helt insane ut, egentlig. Så mange Florø-folk tar turen opp dit. Det er jo helt fantastisk. Så vi setter farge på Kristiansund i dag. Ok, Kara. Hvordan går det der i dag? Nei, jeg må alltid tro. Så jeg håper på en 2-0-seier. Det er 1-0, Florø. Vi er videre til kvartfinalen. Da står vi her med Geir Olsen. Hvordan kommer dette til å gå i dag? Nei, jeg er spent. Jeg tror det blir en veldig åpen kamp. Men vi håper jo. Si noe litt om vi kan reise opp til en eliteserieklubb og si at det blir en åpen kamp. Ja, de har jo imponert mer enn en gang i år, så forventningene og forhåpningene er neste ordet. Det. Så vi kan fort være i kvartfinalen. Det er det vi håper på. Ferdig. Enkelt og greit. Da og Runar Hove. Her endrer kuppen. Ah, se på kuppen. Klarer å dra seg inn i feltet. Og så triller han ball på bakre. Og så er det nesten scoring. Og her kommer kuppen. Skal vi se på kuppen? Oh! Det er en gedigen mulighet. Og her ser vi hvor farlig han er. Så er det en farlig mulighet for Kristiansund. Slår den inn i feltet. Her er Stokke til Mendy! Uff! Nå kan Kristiansund få en glimrende overgangsmulighet. Ah, gjennom, og hva sier svensken? Chipper den i mål, Lidrian Kaludra! En opp overta, Kaludra med ballen. Kaludra trekker seg inn, får igjen ball, Kaludra! Oh, for en sjanse! Kan få oppleve sin første kvartfinale, og det gjør de her! Et surt, men ikke veldig ufortjent tap. Men for noen supportere vi hadde i Kristiansund i går. Og som dere så på det klippet, det var ikke et menneske igjen på stadion. Men Steamen, de sang taktfast
og med stor glød og iver i mange, mange minutter etter at kampen var slutt. Men nå skal vi skru klokka litt tilbake, og Steamen hadde litt mer å juble for etter kampen på søndag, når vi hadde besøk av Kongsvinger på Florestadion, og her høydepunktene fra den kampen. Kongsvinger sin lagoppstilling er som følger. Ben Musa. Badu header, men meter utenfor. Kvist i full fart mot Kupen. Inn på mål. Og der er Luna Hove, rett i tverrligger for returen. Og Peter Hoss, nei, Ben Musa, og redning på streken, og ny corner. Castro. Over muren, og rett over mål. Kupen får med seg ballen. Har med seg Badu. Badu! Husa mister til Kolstad. Og Frendrup er ute og får avverga i siste liten. Bollerud. Et godt innlegg. Og Runar Hove får klarert to ganger. Badu. Husa er på skuddhold. Det mener han selv, og ballen sniker seg ut forbi. Trekker seg innover, og et skudd. Og Frendrup strekker seg langt. Peter Åse med en vakker tunnel. Lindqvist drar seg innover, og Badu med seg. Legger til Peter Åse som fyrer, og rett ut forbi. Inn fra Husa. Tjeggo. Husa. Mot Runar Hove. Og han finstilt sikte nå. Inn foran mål. Og rett på hodet til Vegard Jarmundstad, som header inn 1-0 til Florø. Kupen. Mot Ben Musa. Ben Musa skyter. Og Pinto. Fint over muren. Mot Hove. Inn, og der er Kosta. Og Sjølstad over muren og over mål. Da er det litt til. Og skudd fra Castro. Og Frendrup er raskt nede, må gi retur. Går han i angrep. En svært kjekk dag på Florestadion. 1-0 og et dønn solid Florelag. Og det passer perfekt at Captain Fantastic, som holdt nullen i lag med resten av gjengen, var fremme og stanget inn det eneste målet i kampen. Hvis vi ser på tabellen, så er Flore fortsatt på femteplass. Men nå er det altså en luke på 4 poeng. Ned til 20. plassen. Ja, det er faktisk lov å begynne å drømme. Og nå har vi jo 28 poeng, og den magiske grensen for å holde seg i Obos er det snakk om er rundt 30. Så det skal nå snart et under til, hvis de ikke Florø spiller på minst det nivået vi er i år, også neste år. Men nå skal vi se fremover til 19. runde i Obos-ligaen. Og godbitene står i kø for det fremadstormende Florø-laget for tida. Og nå er det bortekamp på Sør Arena som er neste oppgave kommende søndag. En krone for kamp og burger. Det er de her nye investorene til Start. Start en drøm AS, som nå har satt i gang en kanonkampanje for å fylle opp arenaen når Florø kom på besøk. De har solgt 6600 billetter, og etter et par nedskaleringer de siste årene i tilskuerkapasiteten, så er det bare 1500-1600 billetter igjen, så spiller Florø på et fullsatt Sør Arena på søndag.
Er du sulten og sugen på en 10 timers kjøretur, så må du hive deg i bilen. Du kan få både kamp og mat for en krone. Og her ser vi resten av kampprogrammet i 19. runde. Topplaget Bodø-Glimt skal ta turen til Elverum. Levanger reiser til Fredrikstad. Kongsvinger, som vi slo forrige helg, tar imot Jerv, som er et av de andre formlagene i Obos nå. Mjøndalen skal varme opp til Floretur med å ta imot Tromsdalen. Og Ranheim og Sandnes Ulf har heimekamper begge to i kampen om opprykk. Men vi må finne ut hvordan Terje Rognsø og spillerne har hatt det denne uka. En hektisk uke. Og nå lader de opp til en ny langtur. Og Haralden, han har vært og pratet med dem. Ja, da er det tilbake i Florø etter cup-exit. Skuffelsen er ristet av seg, og nå er alt fokus inn mot Start. Ja da, det stemmer. Det er det greie med fotball, at det kommer en ny kamp, og den er den viktigste nå. Nå er det Start, så står det i mitt haug, og forhåpentligvis de gutta bak her. Så selv om en røyk, så er jeg vel litt stolt over det han har presentert i cupen nå? Ja, altså det er kjekt å komme så langt for første gang selvfølgelig. Og så er det klart at publikummet vi har med oss der oppe, det gjør jo en Florø-gutt som er ekstra stolt. Det var en fantastisk støtte der oppe, og ja, veldig kjekt å spille fotballkamp. Og nå er det et nytt lag som får massiv støtte i neste kamp. Nede i Kristiansand så er det jo 1 krone for kamp og burger, og de forventer å ha 8373 på tribunen. Ja, det er jo selvfølgelig helt fantastisk at det blir en folkefest der nede. Så er det vår ambisjon om å ødelegge det partiet litt på slutten der, for de har partiet før og underveis, men at til slutt så har vi vært litt partykiller, det er planen. Og når vi kommer ned til det store Sørland, så er den jo blitt litt mer kjent nå med resultat. Men er ikke mer kjent enn at en annen kanal refererte til deg som Glomsås? Nei, jeg var ikke helt heldig der. Men sånn er det. Jeg tar ikke så jækla nøye. Men tilbake til kampen. Er det sånn at du har fullt mannskap når du reiser Sørland? Ja, det er litt det vi sjekket ut litt i kveld, og om det er flere endringer enn jeg kanskje har tenkt. Vi har gjort noen endringer, og det har vært planen hele tiden. Vi har fortsatt Erlend og André ute, og så er Kim ute resten av året, da, sånn sett. Så ikke helt fullt, og så får vi se hva vi ender opp med reisene i morgen tidlig. Vi skal tidligere gåre, så vi får finne det ut i løpet av kveld. 4-1-tap på hjemmebane i en merkelig fotballkamp. Det skal vel revansjeres nå? Ja da, det var en kamp som i hvert fall ikke sånn som 4-1 var ikke et riktig bilde av kampen. Men det gjelder jo å utnytte feil, og det klarte Start godt mot oss, enda vi tar ledelsen. Men det var litt i den perioden da vi så at fotballmessig så begynte vi å være bedre tross alt. Og vi har utviklet oss bra siden det, så jeg håper vi skal gi dem mer kamp, og det er ganske sikker på vi skal gjøre på søndag. Det håper indre dere har. Vi sier i hvert fall god tur og lykke til. Takk for det, takk for det. Hva du sier, Christer? Det var jo litt stas å være i Kristiansund med den supportergjengen. Det er klart det er stas å spille på bortebane der 250 stykker sikkert tar turen. Det er kjempekjekt og givende for oss å spille også. Det gir en ekstra motivasjon, så det var bra. Og nå har du sjansen å spille for 8373 på Sør Arena. Gleder du deg til det? Ja, det er klart det blir gøy det, men det er kjekkere å spille på fullsatt Florø-stadion. Ja, men med seier mot Start, så blir jo det sannsynligvis fullsatt Florø-stadion mot Mjøndalen. Ja, det håper jeg. Det håper jeg det blir uansett resultat. Men vi skal i hvert fall gjøre jobben i Kristiansand på søndag. Ja, det var som vanlig god stemning før kampen, men for dere som ikke tok poenget med det her i Glomsbø, så tror jeg dere må se på det klippet her. Man trodde jo før sesongen at Arendal, som har brukt såpass med penger, skal være det nyopprykket laget som faktisk klarer seg, mens Florø, som kommer opp med den samme gjengen, som har spilt sammen i alle disse årene, at de skulle slite i bunnen. Men der tok alle fryktelig feil, for Florø... Og lærdommen av det, hva er det?
at vi vet ingenting før sesongen starter. Nei, det er noe med det at samhandling, det å bli kjent og bli trygge på hverandre, yes. Det å ha suksess med en kjent resept og beholde samme trener Glomsås og dundre på videre, det holder. Snakket med meget sympatiske og flinke Glomsås før sesongen, har også snakket med han flere ganger underveis i sesongen, og de hadde altså en bekkrekke i fjor som spilte sammen i 25 av 26 kamper. Det er klart at det gir en helt egen måte å kunne spille fotball på, både defensivt og offensivt. Og så har de da Superkupen, som nå har signert ny kontrakt med Florø. Og flere av de spillerne som har spilt mot han denne sesongen, skryter rett og slett voldsomt. De kaller han for Obos-ligans Sergio Aguero, fordi at han har det samme lave tyngdepunktet, en ekstremt god avslutter, har dette kjappe lille rykket. Så Florø har han. De har også en Mohamed som har vært strålende, så de har flere spillere som dessverre for Florø nok ikke kommer til å være i Florø veldig lenge. For nå, nei, for nå tiltrekkes de oppmerksomhet fra de største ulvene i Obos-ligaen, også fra en del klubber i Eliteserien som ser, jøss, hva skjer med Florø? Ligger opp på femteplass? På fjerdeplass? Skal de være med å kjempe om opprykk hele veien? Hvis miljøet her har jeg optimale utviklingsmuligheter. Kanskje må jeg være her et år eller to til. Kanskje jeg har ikke nådd toppen. Kanskje bør jeg vente litt med å gå. Kan det være at du har et miljø der som binder deg sammen og som får deg til å se fornuften i å bli værende her i stedet for å havne på en hybel i en større by med større krav og større. Det kan godt være, men så kan det også være sånn at neste sesong så ligger Florø og kjemper helt i bunnen av Obos-ligaen. Det er historien full av eksempler på. Og da tenker også spillerne, ok, nå er jeg heit, nå må jeg smi mens hjernen er varmt. Da tar man ofte den muligheten som kan komme, fordi at laget kollektivt gjør det godt. Da springer det også ut enkeltspillere som leverer på et veldig høyt nivå, kanskje et unormalt høyt nivå. Da er det veldig få som bare spiller kul og sier, vet du hva, jeg blir i Florø, jeg tror Florø skal gjøre det enda bedre neste sesong. Det tror vel ikke så veldig mange på. Nei, Jesper, det der er ikke godt nok. Og den beste straffen du kan få i helga, det er at Florø reiser helt til sør, på Sør Arena, og slår ditt kjære Start. Men nå skal vi videre til en fantastisk utvikling i trippelkonkurransen. Vi har passert 18 runder, og endelig har rollen greid å utligne. Så stillingen står nå på 1-1 når vi går inn i de siste 10-11 kamperne i sesongen. Vi har selvfølgelig prøvd oss igjen. Haralden han går for Arendal, Mjøndalen og Ranheim-seier på hjemmebane. Vi er ikke helt enige i dag. Jeg går for uavgjort både på Mjøndalen og Ranheim. Og så tror jeg at Sandnes Ulf slår Åsane. Time will show. Og det vil time will også show hva som skjer på Sør Arena på søndag. For de som har tenkt å ta den lange turen til Kristiansand. God tur. Så får vi håpe det blir en flott fotballkamp der det beste bortelaget vinner. Heia Florø!